Det har en av litturen veldig fint. Vi hadde en kanontur i går, meg og Jeff og Ronny, så nå er vi akkurat stått opp og spurt frokost, kom ned her, og skal gjøre klar båten med propeller og de tingene der, så skal du på sjøen og kunne fylle litt olje og bensin, og så virker vel dette, får vi håpe. Så blir det en fin dag her nede. Så det skal bli litt vind eller sånn også, så jeg tror egentlig at det blir en kanonhelg nok en gang med HTB. Her er propeller, og de er skarpe og fine. Så kan vi få mest mulig fart. Litt bål å få ut av kassen da. Du kan bli... Se her. Verdens beste propeller. Så gjør at vi kommer til vinna i dag. Men du, hva koster den? Plass mellom 104 og 120 000. Bortsett fra at det regner akkurat nå, da, så ligger vi veldig godt an. Her nå så er vi 55 båter. Det er jo en økning fra 42 i fjor, så det er jo helt fenomenalt. Vi var jo, synes jo det var svært med 42 i fjor, og så nå er vi oppe på 55. Så vi stanger liksom litt helt imot der det er mulig å få til og plass. Men vi er jo kreative, så vi klarer jo nytt hvert år. Det er alltid litt sommerfyller i magen og litt, men det skal det være.